Det er noe annet å gi til helsehjelp enn det er å gjøre andre typer servicetjenester. Men når det kommer til samarbeid om ny teknologi, nye legemidler selvfølgelig, innovative metoder, måter å jobbe på, så bør det være mye mer offentlig-privat samarbeid. Altså, det er åpenbart et sted hvor de private kan bidra med en form for innovasjon og en lettbeinthet som det offentlige kanskje av og til trenger noen til å samarbeide med. Jeg har jo hørt om Fyrtårnsprosjektet. Kjempegodt eksempel på hvordan man kan hente inn privat kompetanse til å gjøre det offentlige bedre. Men ikke som en erstatning for den offentlige helsetjenesten, men til en forbedring av den offentlige helsetjenesten. Og Kjetil sa i starten her om hvordan vi faktisk kan få store økonomiske fordeler av å utvikle mer industri. Absolutt. Det ligger store. Det ligger, altså, det norske statsråden har vært kjempeopptatt av det som er en av de mange tingene som man kan kalle norsk olje etter at oljen på et eller annet tidspunkt ikke har den markedsverdien den har en dag, og det er norske helsedata. Det er en gullgruve for å utvikle god norsk helseindustri og gi norske pasienter det beste tilbudet, også for å få bedre kliniske studier. Og det å operasjonalisere det var jo noe av det statsråden var med å initiere først da han kom inn i helsekomiteen, og er et arbeid som er høyt prioritert. Hege, også... Ja, jeg tror det er kjempeviktig å styrke det offentlige private